campagna. Basta, dai, Rex, dai, andiamo, su. Du har lært litt om hva du trenger for å få tak i litt trøffel. Du trenger å plante litt eiketrær, gjerne med litt avstand. Og så det da røttene til eiketrærne som gjør og skaper da trøffler. Men de ikke festet til selve røttene, de kommer opp i nærheten av røttene. Så det litt sånn gambling, men skaff deg noen eiketrær og en liten åker i Piemonte. Så kanskje du har litt trøffler på gang. Og for hvit trøffel så det da 3000 euro kilo, 30.000 kroner kilo. Så hvis du heldig så kan du faktisk få en ordentlig klump. Så da har du råd til å dra på ferie til neste år også. Det Chardonnay en Cortese.